Det vi skal se på i dag er denne oppgaven her. Det er en gammel eksamensoppgave fra 1996, men den er like aktuell i dag. Og her er det gitt to flater som dere ser vi har fått uttrykk for. Og så skjærer de hverandre langs en kurve C. Og det kjekke er jo at de har tegnet opp disse flatene for oss. Og vi ser jo kurven C som er denne... Nei, nå traff jeg den ikke engang. Det er den her som går rundt og på en måte binder sammen de to flatene. Den første flaten... Der ser vi at når x og y er 0, så er z lik 0. Mens på den andre flaten så er z lik 1 når x og y er 0. Så det betyr at den der flaten jeg har streket under, den ligningen, det må være den underste flaten. Og den andre ligningen, det må være ligningen for den øverste flaten. Ok. Så S1 er altså den underste, og S2 er den øverste flaten. Og så står det at de begrenses da av denne skjæringskurven sin, C. Ja vel. Så har vi i tillegg til disse flatene, så har vi et vektorfelt. Det er et litt spesielt vektorfelt, kanskje. Dere ser det at vi har ingen komponent langs med x-aksen, parallell med x-aksen. Altså, det er 0 ganger y-vektor, og så er det en konstant a ganger j-vektor, og så er det 3bx i annen ganger k-vektor. A og b kan dere tenke på som tall. Vi behandler dem som tall. De er tall, det er bare at vi ikke vet hvilke tall de er. Det at y-komponenten mangler i dette feltet, det betyr jo da at alle pilene som det utgjør dette vektorfeltet G, de vil være parallell med y-z-planet, samme hvor de er hen. For y-komponenten er 0. Ok, hva er det vi skal finne ut her da? Og det er A-spørsmålet vi er konsentrert om. Jo, vi skal finne verdien av de to flateintegralene. Og dere ser at det er fluksintegral. Vi tar normalkomponenten av vektorfeltet og ganger med små arealstykker på flaten. Så dette her er fluks. Og standardeksempelet vårt, det er jo vann som strømmer. Så vi skal se hvor mye vann strømmer gjennom flaten S1, og hvor mye vann strømmer gjennom flaten S2. Og da må vi definere hva som skal være positiv retning, og hva som skal være negativ retning, fordi at vi måler alltid fluks med fortegn. Og det står i linjen under, der står det at normalvektoren, enhetsnormalvektoren N, til begge flatene, skal være opprettet. Opprettet. Altså på S2-flaten skal den gå sånn. Og på S1-flaten så skal den gå sånn. Så på S1-flaten så går den liksom inn i området, mens på S2-flaten så går den ut av området som de to flatene avgrenser. Ja, nei, vi får vel bare sette i gang. Når vi ser på dette A-spørsmålet, så ser vi at altså, vi skal beregne to flateintegral. Så uansett hvordan vi tenker, så må vi nødt til å beregne i hvert fall det ene. Ja, hvorfor behøver vi ikke beregne det andre? Tenk litt på det. Vi har jo noe som heter divergensteoremet. Sammen så danner disse to flatene, S1 og S2, en lukket flate. Og det som strømmer ut fra det området de avgrenser, det må jo da skyldes kilder som er inni. Eller hvis det er en negativ mengde som strømmer ut, det kan jo også være sluk innenfor disse flatene. Så kanskje vi kan ha nytte av divergensteoremet. Men uansett, vi får starte med å beregne det ene fluksintegralet. Og jeg tok og valgte det som var over S1, for jeg synes det så enklest ut. Så der har vi oppgaven vår til å begynne med nå.
Ja. Vi mangler en ting. Vi mangler avgrensningen av S1. Vi har S1 gitt som en ligning, men den gjelder jo ikke for alle XY i verden. La oss gå tilbake igjen til bildet vårt. Ser dere, det er kurven C som avgjør hvilke XY som er med for flaten S1, denne underste flaten. Så vi trenger å se hva slags XY er det denne kurven C avgrenser. Altså rett og slett, vi trenger å finne projeksjonen av C ned i XY-planet. Ok. Projeksjonen av C ned i XY-planet. Hvordan kan vi finne den? Ja, nei, vi vet jo at denne kurven C, det er en skjæringskurve mellom de der to flatene der, S1 og S2. Og vi er ikke interessert i hvor høyt oppe denne skjæringskurven er, i hvert fall ikke på nåværende tidspunkt. Vi er interessert i projeksjonen. Så da tar vi og eliminerer Z fra disse to ligningene. Det vil si vi løser den ene ligningen, vi kan ta den første, med hensyn på Z, og setter inn i den andre. Og gjør vi det, så får vi at x i annen pluss 3y i annen er lik 1 minus denne parentesen. Og så ordner vi ligningen litt, og hei presto, der har vi fått ligningen for en sirkel. Og projeksjonen ned i XY-planet av kurven C er en sirkel med sentrum i origo og med radius en halv. Oi, det hadde ikke jeg gjettet når jeg så på figuren. Jeg fant det ut først nå, etter at jeg hadde regnet litt på projeksjonen. Sånn ser den ut. Det er projeksjonen av flaten S1. Det er hele sirkelskiven. Den er avgrenset av sirkelen som vi snakket om. Men for hvert punkt XY i denne sirkelskiven, så finnes det et punkt på denne flaten S1. Vi må bare sette at høyden da er lik Z, som da er gitt som X i annen pluss 3Y i annen. Ja vel. Så da har vi det. Nå har vi avgrensningen av S1. Sånn er uttrykket for S1. Når vi da skal beregne dette flateintegralet, da trenger vi å parametrisere S1. Ok, parametrisere S1. Hvordan vi parametriserer en flate, det er vårt valg. Jeg har valgt å gjøre det så... Nei. Nå skal vi se. Da kom bildet igjen. Det hadde jeg glemt at jeg hadde lagt inn bildet. Det var for at vi skulle se denne projeksjonen ned i XY-planet. Vi skulle se at for hvert punkt i projeksjonen, så svarer det et punkt på flaten S1. Så det er den flaten vi skal parametrisere. Ok. Jeg har valgt verdens enkleste parametrisering. Men det er jo uendelig mange måter å gjøre det på. Men jeg har gjort det sånn. X er lik X, Y er lik Y, og Z er lik X i annen pluss 3 Y i annen for X, Y i R. Med andre ord, X og Y er mine parametre. Jeg kunne godt ha kalt dem U og V. X er lik U, Y er lik V, Z er lik U i annen pluss 3 V i annen. Men hvorfor skifte navn når jeg har perfectly good navn på dem allerede? Så jeg beholder det som X og Y. Ok, da har vi det. Det neste da er å se på hva er det vi skal integrere. Altså g-vektor prikk n-vektor ds. G-vektor, feltet vårt, det var jo det feltet der konstantene a og b inngikk, og hvor første komponenten var null. N-vektor, den kommer nå som denne brøken her. Det er min n-vektor. Hvorfor er det n-vektor? N-vektor skulle jo være en enhetsnormalvektor til flaten. Jaha. La oss tenke at vi ser på et helt spesielt punkt xy i xy-planet, nede i projeksjonen av flaten S1. Da finnes det et punkt oppe på flaten som svarer til det punktet.
Hvis jeg ser på R-vektor, altså dette her vektorer, det bare den der... Det en vektor. Det en vektor. Det så vanskelig å få skrevet det med den der ligningseditoren min, så jeg har ikke skrevet det, men de skal jo stå der. Så, vel, hvis jeg nå tar og ser på R-vektor partiell derivert med hensyn på x, det betyr at jeg lar x-en gå mens y-en holder seg konstant. Og når x-en går, så går jeg på en linje parallell med x-aksen gjennom punktet mitt, sant? Og oppe på flaten S1, så svarer det til en kurve på flaten. Og når jeg partielldereverer med hensyn på x, da får jeg en tangentvektor til denne kurven gjennom punktet xy oppe på flaten. Tilsvarende med r-vektor, når jeg partielldereverer med hensyn på y, da tenker jeg at jeg lar x-en være i ro, og så går jeg på en linje parallell med y-aksen. Y-en går. Det svarer til en kurve oppe på S1-flaten. Når jeg partielldereverer, så får jeg en tangentvektor til den kurven oppe på S1-flaten. Så Rx-vektor og Ry-vektor, det to tangentvektorer på flaten. Og når jeg tar kryssproduktet mellom de to, ja, kryssproduktet, det en ny vektor som står normalt på de to opprinnelige, da får jeg en normalvektor til flaten. En normalvektor. Jeg vet ikke om den normalvektoren går riktig vei. Vår normalvektor skulle jo peke oppover. Så det får jeg sjekke etterpå. Men derfor har jeg sagt pluss minus foran dette kryssproduktet. Sånn at det er en påminning til meg at jeg må sjekke om den går riktig vei. Men det venter jeg med til jeg har regnet den ut. Og så ser dere at jeg har dividert på lengden av denne vektoren, og det er for å få en normalvektor. Så der har jeg en vektor. Og det siste leddet her, det er det samme som ds. Og ds, det var arealet av et lite flate element. Delta s, egentlig. Eller d sigma, som det står i lærebok. Ja, skal vi se. Hvorfor blir det sånn? Dx, dy, det er arealet av en liten flatebit nede i projeksjonen. Dere hører det at nå snakker jeg om Riemann-summer og om flatebiter, oppdeling, mens jeg har skrevet differensialer og integral. Så det der er arealet av en liten bit, og så har jeg ganget det med en faktor som svarer til at den biten forstørres eller forminskes når den tilsvarende biten kommer opp på flaten S1. Siden vår flate S1 er en skråflate rett over biten nedi xy-planet, så skjønner vi at den der forstørringsfaktoren, der, at det er en forstørringsfaktor. Ja vel! Ja, hvorfor ser den forstørringsfaktoren sånn ut? Det er jo greit at den må inneholde de partielle deriverte, for det er jo de som sier hvor stor S1 blir i forhold til hvor stor x og y er. Ok. Vel, det kryssproduktet det kom av at vi tenkte på bitene på S1 som parallellogrammer. Og areal av et parallellogram, det er lengden av et kryssprodukt. Så sånn ble det. Skal vi se hvordan det blir i vårt tilfelle? En ting som vi merker oss også, det er at vi har den samme tingen der og der, så de kan forkortes. Og da blir jo det hele uttrykket ganske mye enklere. Det der det kan vi bare gjøre hvis disse vektorene, som, eller disse uttrykkene jeg forkorter med, er forskjellige fra null. Så det er nødvendig for at dette her skal fungere. Det kan vi også ha i bakhodet. Så det jeg gjør nå da, det er å regne ut dette kryssproduktet. Og dere ser at de to faktorene i kryssproduktet, det er det jeg får når jeg deriverer R-vektoren min med hensyn på x, det er den første faktoren,
Og når jeg deriverer R-vektoren min med hensyn på Y, det den andre faktoren. Ta dere tid til å se at det virkelig blir sånn. Og igjen så mangler disse pilene hos meg, ser dere. Det skulle stått piler på R-ene, det skulle stå piler på I og J og K-vektorene. Men det blir så stygt, så jeg har latt være å skrive det. Men dere må ha det med når dere skriver til eksamen, ikke sant? Ellers så blir det forvirrer dere sensor, og det er ikke lurt. Ok, vi skal regne ut dette kryssproduktet, og det gjør vi ved å sette opp en determinant med I, J, K-vektorene i første linje, koordinatene til første faktor i andre linje, og koordinatene til andre faktoren i tredje linje. Og så regner vi ut I, og det å regne ut determinanten gjør det sånn som dere pleier. Prøv å regne det ut, og da skal dere få det svaret der. Se om dere får det likadan. Stopp med videoen, og så se om dere får det likadan som jeg har fått det. Ok, nå har vi fått til den der vektoren som skulle være normalvektor til S1. Nå er tidspunktet kommet for å sjekke om den har rett vei. Den skulle altså gå oppover, ikke sant? Svagt oppover, inn i området. Det betyr at den der tredje komponenten til vektoren, den må på en måte peke oppover. Den må være positiv. Så vi ser på tredje komponenten til vår vektor. Den står der. Her står den. Ja, det der er jo 1 gange k-vektor. Den er positiv. Haha, det er riktig vektor. Ja, men da har vi riktig. Vi behøver ikke snu fortegnet. Skulle vi ha snudd den, så måtte vi ha snudd fortegn på alle tre komponentene for å få den til å peke akkurat motsatt vei. Så da ville det blitt 2x ganger y-vektor pluss 6y ganger j-vektor minus k-vektor. Men det skal vi altså ikke gjøre, for den er riktig, sånn som den er. Så setter vi det inn i uttrykket vårt for g-vektor prikk n-vektor ds. Så kommer g-vektor, og så kommer denne r. Vi fant jo ut at vi kunne skrive det sånn. Aha. Så her kommer g-vektor, her kommer dette kryssproduktet, og så har vi dx, dy. Og når jeg tar dette skalarproduktet mellom disse to vektorene, det er jo bare å ta første komponent i første ganget med første komponent der, andre komponent ganger andre komponent, og tredje komponent ganger tredje komponent, så får jeg det der. Så det er det vi skal integrere. Ha. Og nå kan vi helt glemme hvor vi har fått dette dobbeltintegralet fra. Da må vi bare konsentrere oss om å beregne dette vanlige dobbeltintegralet. Dere ser jeg har skrevet dA for dx, dy. Det er jo det samme. Ja, kan vi tenke litt da. Har vi lyst til å integrere i kartesiske koordinater? Eller har vi lyst til å skifte til polarkoordinater? Jeg fant ut at jeg hadde lyst til å skifte til polarkoordinater, for jeg er ikke så glad i kvadratrøtter når jeg skal integrere. Så jeg valgte å integrere i polarkoordinater. Da må vi erstatte x med r cosinus theta, y med r sinus theta, og dA må jeg erstatte med r dr d theta. Og det har jeg gjort. Integrasjonsgrensene, nå skal vi integrere over hele r. Og da ser dere at r-en, den vil gå fra origo og ut til randen av sirkelskiven, altså til denne sirkelen med radius en halv. Og så skal vi hele veien rundt, så theta må gå fra 0 til 2 pi. Så nå har vi skrevet det som et iterert integral, så nå er det bare å regne det ut. Og når det gjelder theta-integralet, så vet vi at å integrere sinus theta fra 0 til 2 pi, det er nødt til å bli 0. For sinus går like mye over x-aksen som y-aksen, hvis du ser på grafen, så integralet blir 0. Integralet av cosinus i annen til theta over en hel periode, altså theta fra 0 til 2 pi,
det blir pi. Det kan jo ikke bli null, for kosinusianen er jo positivt hele veien. Men jeg vet at det blir pi. Og det er praktisk å vite det. Ellers er det jo veldig enkelt å regne ut. For det er bare å innføre doble vinkelen. At kosinusianen til teta er lik 1 pluss kosinus 2 teta. Det hele dividert på 2. Ja. Så da, etter at vi har integrert med hensyn på teta, hvordan vi nå enn gjør det, så har vi fått dette uttrykket her. Og så skal vi integrere med hensyn på r. Må vi ikke glemme at vi har den der r-en utenfor da, som hører sammen med de r-ene inne i parentesen, så den skal også være med i integrasjonen. Så derfor skal vi integrere 3b r i tredje, og så har vi med pi-en. Og da fikk jeg svaret 3b pi dividert på 64. Da har jeg regnet ut det første integralet. Ah, da har jeg kommet halvveis i oppgaven. Og ja, her er jeg temmelig sikker på at det jeg har gjort, det er riktig. Den andre delen, det var da å regne ut det integralet der. Og da sa vi kanskje vi kunne dra nytte av divergensteoremet. Men da må vi huske på da at den S1-flaten, der har vi regnet med retning sånn på enhetsnormalen. S2-flaten skal ha sånn. I divergensteoremet så skal enhetsnormalen peke ut av området hele veien på hele flaten. Så det at det der integralet vårt over S1, hvis jeg skal bruke divergensteoremet, så må jeg snu fortegnet, for jeg må snu N-vektoren, det betyr at jeg snur fortegnet på den vektoren jeg brukte. Det betyr at jeg snur fortegnet på det svaret jeg fikk. Ja vel. Hvis jeg skal bruke divergensteoremet, da trenger jeg å finne divergensen til G. Jeg tar og regner ut den, og så ser jeg hvordan den er. Hvis den er stygg, så tar jeg heller og regner ut det andre integralet på samme måte som jeg regnet ut det første. Men her ser dere divergensen. Da skal jeg ta og derivere første komponenten med hensyn på x pluss. Derivere andre komponenten med hensyn på y pluss. Derivere tredje komponenten med hensyn på z. Ja, det blir ikke mye. Det blir null. Åh, enklere divergens kan vi jo ikke ønske oss. Vi satser på å bruke divergensteoremet. Og divergensteoremet sier at fluksen ut gjennom den lukkede flaten, og vår lukkede flate består av to flatedeler, nemlig S1 og S2. Og så måtte vi snu fortegnet på S1, derfor har jeg satt en minus foran der. Det skal være lik oppsamlet divergens inni, altså mengde vann som produseres inni av kilder. Men nå er det ingen kilder inni, for divergensen er null i hvert eneste punkt. Og det er ingen sluk inni, fordi at divergensen er null i hvert eneste punkt. Så det at det som går ut netto av flaten, det er null. Noe går ut av flaten, det vet vi, fordi at det går noe negativt ut gjennom flaten S1, det har vi regnet ut. For det går noe positivt inn gjennom S1. Men, skal vi se, netto, altså summen, når vi ser over hele, det er null. Ja, men dette her, denne likheten, det må jo bety at integralet over S2 er lik integralet over S1. Og vi får samme svar på det integralet også. Et ganske artig fenomen. Hvis vi skal føre denne oppgaven, så synes jeg det vi må ha med dette her med projeksjonen. At vi trenger projeksjonen nede i xy-planet for å få området, for variasjonsområdet for xy. Det variasjonsområdet det gjelder jo faktisk både for S1 og S2, fordi de to flatene har samme projeksjon. Og få med at det er en sirkel, fordi det bruker vi, eller en sirkelskive. Så må vi ha med en parametrisering. Dere ville kanskje heller hatt en parametrisering der vi bruker polarkoordinater. Helt i orden det. Men da må dere passe på at når dere da skriver opp ds, vi
Hvis dere hadde brukt polarkoordinater, så ville dere fått partiell derivasjon med hensyn på R og med hensyn på theta der. Og der ville det ha stått dr d theta. Ikke r dr d theta, bare dr d theta. For det er sånn denne oppskriften er. Det er sånn vi regnet ut arealet av et flatelement. Så vil jeg ha med denne utregningen da av g. Det er jo lurt egentlig å også regne ut det der separat. Hei sann, hva skjedde nå? Ja, det er lurt å regne ut det der separat. Ikke ta med integralet i første omgang. Det sparer litt skriving. Men når vi har regnet ut det som står etter integrasjonstegnet, så kan vi jo skrive opp integralet, og så må jeg ha med utregningen. Lurt å ha med utregning, fordi at da, hvis vi regner feil, så ser sensor at vi har tenkt rett. Og det å regne feil, det er fort gjort under en eksamen, så det trekkes det ikke så mye for. Så må vi ha med divergensen, og at vi bruker divergensteoremet hvis vi velger den varianten. Og så må vi ha med det andre svaret også. Og da er oppgaven klar til sensurering, og karakter på denne oppgaven, det må jo bli full pott. Det er ikke noe annet mulighet. Så sånn er det.